riktig god mandag. Som dere så av bildet I begynnelsen her, så det hetebølge over praksis talt hele Spania. Svært lite skyer og ingenting nedbør. Det en riktig varm dag. 42 grader på det meste eller varslet I dag. Vi skal nå flytte ifra dette været, holdt jeg på å si. Vi skal en tur til Norge nå. Så disse temperaturene her får vi jo ikke oppleve så mye av da. Vi drar det. I Norge det jo været blitt veldig bra I forhold til normalen. Varmt og godt, det ikke noe regn. Så det jo kjekt når man først skal en tur til Norge. Disse bildene her tatt ifra, eller på Medellin, stranden Medellin I går. De som har lyst til å følge med på været I Mérida I kommende uke, kan gjøre det på Twitter. Det bare gå inn på den Twitter-kanalen som heter Mérida Turist. Der kommer det til å bli oppdatert været, men uten videoer I kommende uke. Så dere får ha en riktig god uke, så snakkes vi igjen.